Ja, her står jeg sammen med Otto Kristiansen. Og Otto, nå har dere begynt å lage snø allerede, og det hvilken dato det i dag? November den... Hva vi på? Vi er på den 7. Vi er på den 7. november, det ganske tidlig. Det tidlig. Jeg tror ikke det har vært så tidlig noen gang, men... Hvis nå kulla holder, og så kan vi i hvert fall sannsynligvis gå på ski her i slutten på uka. Bare kulla holder. Bare kulla holder. Ja, for dere et stort mannskap, vet jeg nå, både fra Granli og Magnor, som går på skift her. Fortell litt om det. Ja, Granli og Magnor. Dette jo et samarbeid mellom Granli og Magnor, og vi har da 4 lag hver av 4 mann. Ja. Og vi starter i natt til den 7. og... Nå går kanonen for fullt, og det samarbeidet med Magnor, det liksom, jeg holder på å si, alfa og omega for at vi skal få det til. Ja. For det trengs en del mann, vi er til sammen 34 mann. Og dette jo et fantastisk tilbud, både for de aktive skiløperne, men ikke minst for de som liker å leke seg i snøen. Jeg ser det noen som har kommet allerede. Ja, jeg synes det nesten mest moro at unge på plass. Ja. Ja. Og det handler rett og slett om at de kan være ute og leke og ha det trivelig på ski. Og gå i løyper som helt ufarlig å gå i. Og gode spor skal det bli. Men det som sagt, det koster litt penger dette da, vet du. Ja, og det vet jeg, det viktig at folk betaler, ja. Og passer på å gjøre det, for det koster penger å holde dette fantastiske anlegget ved like. Ja, det sant det. Men folk blir flinkere og flinkere til å betale. Du, Otto, ja. På vegne av alle skiinteresserte folk, tusen takk for den innsatsen dere gjør. Takk for det. Vi gleder oss veldig til vinteren. Ja, det jeg gjør. Litt grann da, Kari, for nå lager dere snø! Wow. Juhu! Perfekt! Ready? Go!